Men jeg kom akkurat opp hit. Ja. Men Det er ikke lenge til før du er på toppen. Men det virker ikke så glatt. Det virker ikke glatt. Men de meldte på radioen at det var glatt. De meldte at det var glatt. Ja. Så men jeg kjører forsiktig. Du gjør vel ikke det? Ja, det. Ja, takk.